Viktigheten med vann til hester er mye viktigere enn folk tror. For mange tror at man må se at hesten fysisk svetter, at svetten renner av dem for at de skal miste væske. Men som vi vet fra mennesker også, det er veldig stor fordamping når temperaturen er veldig høy. Så man trenger ikke å se at hesten svetter for at han mister mye væske. Og da er det veldig viktig at hesten drikker mye, og i ekstreme tilfeller så må vi væske opp. Og uten væskebalansen så presterer hester veldig dårlig. Hva gjør dere på en helt vanlig dag hvis dere ser at hesten har drukket litt lite? Ja, det er ofte så kan vi blande mer væske i kraftfôret for at hesten skal få i seg nok væske. For det er mange ganger når det er varmt, og igjen til relatere til mennesker, så er det ofte at de orker ikke, de har ikke så stor matlyst og alle sånne ting. Da blander vi både melasse, og vi kan ta eple i vannet, vi kan ta også melasse i vannet, for at de skal få i seg nok væske, kan du si. Så litt avhengig fra hest til hest. Noen hester drikker veldig mye naturlig, de trenger ikke disse tingene her, mens andre har vanskelig, og da er det viktig å følge med. Og så er det veldig viktig når du er på sånne varme dager, at du har en bøtte og følger med hvor mye de drikker, for det er umulig å regulere det gjennom et drikkar. For da ser ikke man hvor mye hesten drikker, kan du si, når han går i et drikkar. Men har man en bøtte, så vil man se mye mer hvor mye væske han får i seg. Bruker dere elektrolytter til hestene deres? Ja, det gjør vi når det er varmt og når det er stor fordampning på hestene, så bruker vi det. Mm. Hvordan tenker dere om salt og hester som svetter mye? Ja, så det er jo litt av det samme, kan du si. Og man kan jo bare dytte litt grovsalt i fôret, kan du si, så vil den få i seg det salt, for det er veldig viktig at den får i seg salt. Altså. For som sagt, hvis den mister mye væske og salt, så blir den slappe og prestasjonen går raskt ned. Mm.